Hallo folkens, og velkommen tilbake til nok en episode av The Journey, med presist episode nummer 8, og nå er vi på utlån i Newcastle. Debuten vår var litt sånn, det var midt på tre, altså vi skåret ikke noe mål, men vi hadde et par gode, veldig innenfor involvering, vil jeg si. Hadde også en scoring-ish, skjøt en motspiller, eller medspiller mener jeg, i rumpa, og så gikk den inn. Det ble dessverre offside, men forhåpentligvis kan vi få til en goal for Newcastle i denne episoden, og også litt progresjon når det kommer til overall og lignende. Veldig rart å se det her, wow! Da får vi se om vi får overbevist Dino her. Vi starter med en langball rett over der, ja. Den er strålende til, er det Jonjo Shelvey vi har? Det ser sånn ut. Hva skjer med ballen? Åh, ok. Hæ? Åh, ok, greit, så skal vi slå frem og tilbake, ja. Ok, det var jo veldig bra av meg, hæ? Supert, fortsetter, holder det gående hans. Irriterende at jeg ikke catchet det. Jeg trodde at han skulle liksom slå den tilbake inn automatisk. Supert, skal du gå opp i mer press nå, eller? Ok, nesten i mål. 10 sekunder igjen. Kanskje jeg får A uten å ha anstrengt meg så alt for mye. Og så boom. Og så der ja, vi får poeng igjen. Og så der ja. Ok, greit. Ah, vi fikk A, ja. Supert. Ok, vi prøver en ny øvelse. Den er meget flott for en passning det der her. Oi, det var mye poeng også. Ok, greit. Vi prøver å treffe igjen. Vi går litt fremover. Og så delger vi til fra... Åh, flott passning. Dette er jo da mitt tre forsøk. Prøvde et par ganger, men det gikk kolossalt dårlig. Får vi se om det ender i et bedre outcome denne gangen. Det gjøres absolutt. Treffer inn i boksen. Hæ? Skal han lande i fanget ditt? Ja, hva er det du vil da? Hæ? Hva skjer nå? Hvorfor har du stoppet? Ok, greit. Ok, vi slår en lang ball. Det der er dritt. Ok, greit. Vi må fortsette med det her. Åh, vi fikk poenget. Ok, greit. Supert. Da fortsetter vi. Jeg nøyer meg med en B i dette tilfellet, ass. For det her var faktisk vanskelig. Supert, da har vi fått poeng for det nå, ja. Ok, greit. Da har det glitchet seg eller noe. Ok, greit. Tidlig innlegg. Tidlig innlegg, skå på huet, strålende, da ble det poeng. Vet ikke hvor mye poeng. B, ok greit, jeg sier meg godt fornøyd med det. Har Dino noen velvalgte ord her på slutten, skal vi se. Tim Krul er her fremdeles, ja. Det er jo ikke sånn det er i virkeligheten, da han i PSV, tror jeg. Vi får A og B, og statsa øker. Det er bra, vi begynner å få noen halvgode stats i det Dino skal avslutte, og vi begynner virkelig å nærme å starte elveren. Gjør vi en bra innhopp i neste kamp, så tror jeg vi virkelig kan få den plassen. Dagens kamp er mot Derby. Armstrong starter da på topp, og ganske åpenbart, i og med at vi ikke er over startelvestadiet. Forhåpentligvis kan vi få til det når vi kommer innpå. Da må jeg gjøre et veldig godt inntrykk til coachen. Kommer forhåpentligvis til å score, assiste, et eller annet. Noe som virkelig kan booste opp overallen min i hvert fall. Videre så spiller vi mot Derby, og Derby er liksom den andre klubben jeg har bløtt for i England. Det er liksom, det er klubben til fatter. Så det smitter jo automatisk litt over på meg hvis faren min heier på det. Så det er Derby, Newcastle og Arsenal som jeg er litt bløtt for i England da. Åpenbart så er Arsenal beste klubben, men ellers er det de to faktisk som jeg er litt ellers bløtt for, som nevnt. Da kommer vi inn på her, usikkert hvilket minutt, men forhåpentligvis kan vi gjøre litt skade. La oss se, det er sikkert 8, nei det er 7 nå, ja. Ok greit, det skal jeg få til. Ta ledelsen, skår det neste målet, og vinner kampen. Greit, det er veldig, veldig, veldig mulig mål nå. Ok, har du lyst til å legge den av Sammy? Sammy, gi den videre da! Ok, greit, jeg er med deg inn, strålende. Oi, det var ikke meningen, men det går kanskje. Nei, det gikk ikke. Supert, vi tar den ballen med oss innover. Se på vendinga, vi gir den innover. Se på den passningen der fra Alexander! Oi, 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 for et mål! Jeg skulle i realiteten score det neste målet, men for en vending, altså, kan jeg gjøre noe annet enn å gi en målgivende til Richie der? Nei, jeg tror ikke det. Oi, karambo, det er sånn man skal starte en kamp med en direkte målgivende passning. Kom an. Supert, tar den ballen med oss, gir den imellom der, god passning, nå går spillet bra her, er det Sissoko? Nei, det kan ikke være det, kom an da, jo det er Sissoko, vet du, gi meg ballen da, kom igjen, se på de skills her, å vi mister ballen, vi får tilbake igjen der, ok greit, vi tar en liten vending, tar med oss, nå er jeg litt for fiksig her, supert, jeg er mer av breit, strålende, gi den ballen videre, og nå må det være alternativ for meg, hvis ikke så er jeg veldig alene, kom an, legger den igjennom der ja. Det er jo super da, meg jo. Dessverre er det ikke mer vi kan gjøre med det, men vi får jo oppnå denne sist, og vi oppnår også den der overall-ratingen som treneren ville at vi skulle få. Det flotte overblikket mitt skapte målet, presisjon på gjennombrudspassningen var flott, men det handler om mer enn å score mål i angrepsposisjonen. Du må klare å holde på ballen høyt. Fått den et par ganger, skal prøve å få til det neste gang. Vi får 7,4, vi vinner kampen, men vi skårer ikke det neste målet, men fremdeles er jeg godt fornøyd med det. Oi, cutscene. Another win choked up. 3 more points in the bag, I am an happy camper. Vi tar den. Have a good day at the office. Well, don't go spending that win bonus all in one shop, eh, mate? Oi. De begynner å bli kompiser, jo.
Han var skikkelig drittsekk i starten når vi var på det laguttaket, men nå er han faktisk litt morsom. Det er litt sånn stereotypisk, gå fra bad guy til å bli good guy. Og vi begynner å få en del cash nå. Det er ikke gærent. Og vi er innenfor startelven, folkens! Yes, det er deilig! Det er så deilig, det! Kom an! Det er deilig. Endelig, vi er innenfor en startelver. Da starter vi neste kamp, altså. Det er helt sjukt. Dagens treninger er dødballer. Mer presis straffer, og straffer er så drit dårlig elendig på. Og det her vet jeg ikke om jeg klarer engang. Men vi prøver i hvert fall å treffe den flaska. Gikk ikke fullt så bra. Skal vi prøve å løfte den denne gangen. Oi, jeg tror den ble litt høy. Vi treffer tallingen i hvert fall. Får litt poeng. Skal vi se. Vi har ikke noe tid på oss. Det er jo alltid behagelig. Den går inn på siden. Ikke blinken. Dette er dritvanskelig, ass. Men jeg tror jeg begynner å skjønne straffer litt mer nå. I det den greia forsvinner, da er det bare rullen inn. Jeg må treffe flaska minst én gang, hvis ikke så går det ikke. Nå må vi ha litt høyere. Går den inn? Åh, det er så vitt det! Oi, oi, oi! Ok, så er det mot Krol, ja. Ok, greit, redd den her da, Krol. Det er helt greit, jeg ba deg om å redde den, så det er helt fint. Se, den her redder du ikke, det skjer ikke. Boom! For en straffe! Ok, greit, jeg begynner å skjønne straffe mer nå. Nå gir det mening. I det vi får B. Skal vi prøve en gang til? Ja, vi prøver en gang til. Nå skjønner jeg det mer. I det vi tar og ruller den inn, eller ikke ruller den inn, vi smiller den inn. Skal vi se. Nå må vi treffe den der forbanna blinken. Boom! Vi må treffe blinken! Det irriterer meg. Ok, nå skal vi rulle den inn her. Boom! Kan vi treffe de der flaskene, eller? Det er så superirriterende. Ok, da treffer vi blinken nå. Boom! Vi har ikke lyst på å treffe blinken, det er det vi har ikke lyst. Ok, greit, super. Den her går rett inn i kassa. Får jeg straffe, han går riktig vei til og med. Skal vi se? Ja, vi må treffe blinken i så fall, men da må jeg legge meg litt i hardtrening når det kommer til straffer. Og nå er det avanserte straffer, da går den der figuren frem og tilbake. Så da får vi rett og slett bare håpe på det beste. Ja, start med å ikke treffe den i hvert fall, det er greit. Da smelter vi til den nå, mens den enda er på andre siden. Treffer nesten blinken nå. Skal vi se? Vi kliner til på den siden her. Den tror jeg går rett inn i blinken nå. Åh, det gjorde det, vet du! Da fikk jeg 100 poeng, nei 1000 poeng mine. Supert! Rull den inn fort, bra! Ikke greit, jeg traff blinken, det er veldig viktig. Men det var bare 1000, så det var ikke så mye mer enn vanlig. Ok, supert. Nå er det ikke så alt for mange forsøk igjen. Kan jeg treffe blinken denne gang? Nei, oi, det var en svak straffe det. Muligheten hadde gått inn, men det var svagt for det. Vi legger om til den siden der i stedet for. Dårlig, ass. Ok. Nå må vi smelle den opp i krøsset. Der fikk jeg mye poeng. Jeg traff stolpen og hele pakka. Ok, greit. Boom. Ok, da får vi av da. Supert, skal vi bare ta og treffe den flaska på slutten, bare for å pynte på resultatet. Ok, greit da, jeg prøvde litt fart, men. Åh, vi har en siste, ja. Se på den her. Praktstraffe. Nei, ok, greit, jeg prøvde litt fart på de to siste, men vi får A i hvert fall, det er det som betyr noe. Nå, kjære godt folk, vi er i startelveren mot Burton Albion, og jeg kan ikke være mer gira. Interessant spiller? Moi, Alex Hunter. Oi, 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 den vendingen der er flott. Vi får et frispark for det. Den tar Richie, ender opp med en goal. Det gjenstår å se. Fint! Nei, det er ikke det. Hadde jeg tatt den, hadde jeg puttet den. Bare sier ifra. Supert, god gjenvending av meg. Vi fortsetter, tar den ballen med oss innover. Vi mister, men Richie får den tilbake igjen. La ballen gå, strålende. Dwight Gale kliner til fra god distanse. Steike! Du får tilbake igjen, strålende saker. Gi den inn til meg igjen. Nei, hva er det for en dårlig passning? Det er ikke dårlig passningsvalg, det er bare dårlig passning. Strålende, vi lar ballen gå. Du gir den ut til meg igjen, fortsetter innover. Tunnelen der, ja, og så går den inn. Det er nesten. Skal vi se her nå, slenger den inn. Nei, det er ikke en Alex Hunter der. Kan du legge inn på nytt? Skal vi se. Får den inn der, ja. Supert, legger den i lengste. Det er så nærme det. Nå må jeg score. Superball fra en eller annen. Får vi det med oss? Det gjør vi så absolutt. Legger den inn i lengste. Og der har vi debutgålen for Alex Hunter og Newcastle United. Den er mer enn viktig, og det der er scener som kan mimres tilbake på i lange, lange stunder. For en legende. Klikker for Tune Army, og at vi får med oss den ballen der er sterkt gjort. Og jeg var litt nervøs i avslutningsøyeblikket, men vi setter den inn for 1-0. Tenker at neste gang ballen går ut, så er det sånn at jeg blir byttet ut. Det ender nok med det. 29 står nok på den tavla der, og nei, det er faktisk ikke meg heller. Supert, god takling av meg. Fortsetter. Ta den med meg. Sånn ja, supert. Gir den ut til Richie. Kom igjen, Richie. Nå, vet du. Finn meg. Supert. Vi tar den med oss. Se på den fra Alex Hunter. Det er nesten det. Og der er kampen over. Vi skårer det viktige 1-0-målet, og det er også Alex Hunter som putter den inn. Det er jo pluss for sjefen, blant annet.
kanskje, bare kanskje at vi holder oss inn i den startdelen verden. Imponerende gjennombrudspasninger, kommet til farlige situasjoner inn i boksen og betalt seg i form av mål, men jeg må låse av motstanderen og prøve å sentre ballen ofte. Intervjuet, ja, deilig. Det er ikke mitt største øyeblikk, det var å score i Premier League. Litt Fury. First of many in my career, so yeah, best believe we'll be talking about a lot more than him in the future. Alex, well done on scoring the winning goal. What was going through your mind as you saw it go in? Deilig. Det er deilig, ja. det er nydelig. Team, really. The most important thing was getting the 3 points today, so I'm just glad to have got the goal that won it for us. Alex, the team comes away with a win. Any comment on the 3 points tonight? Vi chillen brir. Laget spiller bra sammen. Well, team played well together as a unit. Boss is always reminding us about how every point is vital, and so it feels good to have gotten all three. We got it, thank you. My pleasure. Nylig, da har vi hatt et ganske nøytralt møte med pressen etter kampen. Ender da også opp med bonus for startelver og bonus for mål. Det gir oss ekstra cash. Mulig at vi har pushet 100k nå. Det har vi så absolutt. Vi har blitt en rik mann. Nå kan vi i hvert fall sponse den turen til faren vår. Men. Forsterker oss og startelverplassen vår. Holder oss kjølig. Og følgerne våre øker med 2000. Supert. Da beveger vi oss videre til cutscene, hvis det muligens er noe da. Og det er det ikke. I stedet for ser vi leiligheten som Alexander bor i. 100k-gutten. Nå er vi virkelig i gang. Vi har skåret et mål, og denne episoden har gått virkelig bra. Mål og assist på to kamper. Kan ikke si meg misfornøyd med det. Hvis du har likt episoden, legg inn en like. Kan vi nå 1000 likes, så har det seg sånn at det kommer en ny video senere av The Journey. Episode 9 er vi vel på da? Ja, kan hende jeg tar feil, men. Uansett, mitt navn var Randulle, ditt navn var Legende, og vi, ja, vi snakkes. Adios.